Hei, her kommer 24 julekort. Fra Linus, Åsa, Victoria, Nure, Børre, Akaya, Attif og Klara. Første desember. Til alle overalt. Fra Linus. Hei. Mamma sier at alle blir glade for å få julekort. Derfor sender jeg et kort til alle. Håper det kommer fram i posten. Jeg heter i hvert fall Linus og bor i Svingen. Her er det fint å bo. Særlig nå som det snart er jul. I dag har vi tent julegrana. Det gikk fryktelig galt. Mest fordi faren min skulle blande seg. Pappa veldig glad i å finne på rare ting, og i dag tok han helt av. Det et mirakel at alle fremdeles i livet. Men uansett det veldig fint å bo her. Hvis dere en vakker dag kjører forbi på Riksveien, kan dere godt stikke innom en tur. Ta en pølse på Biggen Brus og Bensin. Da møter dere kanskje Åsa. Hun kjempesterk og kjempetøff. Og hvis hun står sammen med en annen jente, det sikkert Akaya. Hun verdens klokeste person. Mye av det Akaya sier så klokt at ingen skjønner det. Hvis dere ser en gutt som går forbi og snubler i skjerfet sitt, det helt sikkert Nure. Og får dere en snøball i hodet, det sannsynligvis Børre som har kastet den. Da må dere ikke bli sinte, for han egentlig snill, selv om han virker litt skummel. Attif bor også her. Han kjenner jeg ikke så veldig godt, men jeg har bestemt meg for at i jula skal jeg bli bedre kjent med ham. Attif den eneste jeg vet om som har lest flere bøker enn meg. Og jeg har lest mange. Ja, det var sant. Hvis dere får øye på en kul fyr med bustete hår, så det sannsynligvis meg, Linus. Og da skal jeg si, velkommen til Svingen. Håper dere blir en stund. Klem fra Linus.